Hallo! I dag så skal vi snakke om størrelser. Og vi skal snakke om hva størrelser er. Sammenligning, og da har vi valgt å snakke om tre forskjellige typer sammenligning. Både grov, direkte og indirekte. Vi skal også snakke om måling. Både måling med vilkårlige enheter og standardiserte enheter. Størrelser, det kan forklares som en egenskap der vi har et måltall og en enhet. Som eksempel så vet vi at det er 100 cm i 1 meter. Der er enheten cm og måltallet 100. Hvis vi tar for oss 5 kopper kaffe i en kaffekanne, er enheten kaffekopper og måltallet er 5. 10 dl vann er 1 liter, der enheten er dl og måltallet er 10. Kort oppsummert så avgjøres størrelsen av hvor mye det er av en bestemt ting. Man kan forklare størrelser i både lengde, alder, høyde, volum, temperatur eller andre elementer. Der vi kan forklare hvor stort noe er, hvor mye plass det tar eller størrelsen sammenlignet med noe annet. Størrelser er definert i ekvivalensklasser, hvor vi kan sammenligne ulike størrelser ved relasjoner som større enn, like lang som eller ha samme volum som. Vi kan bruke bestemte enheter som måltall. Her har vi standardiserte enheter som for eksempel en meter, eller vi kan bruke vilkårlige enheter som en persons høyde eller en umålt pinne. Ved å sammenligne kan vi dele elementer inn i klasser basert på deres størrelser, hvor alle delene av samme klasse har samme egenskap. Et eksempel på dette er alle elementer som er akkurat 1 meter er i samme klasse på grunn av deres størrelse. Innenfor størrelser så har vi også sammenligning, og i denne videoen har vi valgt å ta for oss tre ulike typer sammenligning. Da har vi grov sammenligning, og vi har direkte sammenligning, og vi har indirekte sammenligning. Barn lærer seg grov sammenligning tidlig gjennom lek og handling, ved øyemål og ved å bruke de taktile sansene til å føle på elementene. Ved grov sammenligning kan vi ikke finne ut direkte forskjell mellom to ting, men vi kan finne ut om den ene er større eller mindre enn den andre. Dette kalles kontrastpar. Det inkluderer også lang, kort, høy og lav, billig og dyr, varm og kald osv. Dette er uttrykk som også barn lærer seg og bruker fra ung alder. Vi kan ta i bruk direkte sammenligning når to gjenstander ser like store ut, men det ikke er nok å grovt sammenligne de. Ved direkte sammenligning så kreves det at de to gjenstandene står i nærheten av hverandre, og vi kan bruke hjelpemidler til å måle nøyaktig. Et eksempel på direkte sammenligning er at vi kan legge to elementer ved siden av hverandre, som for eksempel to pinner, og se hvilken som er lengst. Vi kan også bruke hjelpemidler til å måle helt nøyaktig. Når vi skal sammenligne to objekter som ikke kan flyttes på hverandre, så trenger vi en bevegelig formidler. Dette er det vi kaller for indirekte sammenligning. Når man bruker indirekte sammenligning, kan man finne ut om to objekter som er separat fra hverandre er like store, om den ene er større eller mindre. Som eksempel så kan vi ta for oss to busker i en park. Disse kan ikke flyttes, men dersom man bruker seg selv som en bevegelig formidler, kan man måle busken i forhold til egen høyde og på den måten finne ut hvilken busk som er den høyeste. Tidligere så nevnte jeg måling med både vilkårlige og standardiserte enheter. Dette er noe vi bruker når vi måler. Vi kan forklare måling ved at vi sammenligner størrelser ved hjelp av tall. Da teller vi enheter. Dette kan vi dele opp i vilkårlige enheter, som kan være hva som helst. En lengde av en ole, for eksempel. En lengde av et hoppetau, eller tyngden av en fotball. Vi kan da forklare at uteområdet i barnehagen er lengden av 4 hoppetau, der enheten er hoppetau og måltallet er 4. Det motsatte av vilkårlige enheter er standardiserte enheter. Dette er målenheter som har en fastsatt størrelse som er universell verden over. Vi har 7 grunnenheter. Dette er lengde, areal, volum, vekt, tid, fart, lydstyrke, temperatur og valør, valuta. Disse bruker vi i hverdagen når vi skal uttrykke distanser, vekt og ting rundt oss. I barnehagen kan vi bruke lengder som en centimeter og meter, og et gram og en kilo til å måle enheter som sukker, avstanden på bordet og veie ulike lekebiler. Vi bruker da en vekt eller et målbånd, og kan skape forståelse for enkelte lengder og hvor lange de faktisk er. Oppsummerende så kan vi si det at størrelser er en mengde
av en spesiell enhet, hvor størrelsen avgjøres av hvor mange enheter det er. Man kan sammenligne både grovt, direkte og indirekte, og ved måling så kan man bruke både standardiserte og vilkårlige enheter til å måle.